Kjære venner, mange lærere står i dag i en spagat mellom det å få nok tid til faktisk undervisning i fag og alt det andre. Alt det andre har på mange måter tatt over skolehverdagen for veldig mange av elever, og med det veldig mange av lærere. Alle skoler bør ha flere dedikerte ressurser tilgjengelig for elever, som miljøarbeidere og helsesykepleiere. Studier viser at mange vil kunne nyte godt av fortrolige samtaler med en helsesykepleier eller en miljøarbeider, noe som kan gi hjelp før spesialisttjenesten nødvendig å koble på. Hensikten å forebygge fremtidige utfordringer og psykisk uhelse. At barn og ungdom vil gå på skolen det aller viktigste. At de skal trives og ha det bra med lærere og medelever og med seg selv. Dermed vil de også ha mye større forutsetninger og muligheter til å lære. Forslaget om at helsesykepleier bør ha muligheten til å henvise til BUP godt. Men det blir enda bedre om vi samtidig øker trykket på forebyggende arbeid og skolehverdagen. Men for oss på Innlandet, så kan ikke vi prate om forebygging og et forsvarlig helsetilbud uten å nevne Mjøssykehuset. Dette prosjektet som kunne bidra til å forene opplendinger og hedmarkinger en gang for alle. Denne siste utsettelsen kan bli spikeren i kista for hele prosjektet. Vi på Gjøvik opplever at proppen ikke nødvendigvis sitter her i sal, men hos vår samarbeidspartner i Senterpartiet. Gjøvik Arbeiderparti har hele veien støttet opp om prosjektet. Vi har som den eneste kommunen i Innlandet vært villige til å legge vårt eget sykehus i potten. Nå går det på troverdighet og løs. Ikke på prosjektet i seg selv, men på om det noen gang vil bli realisert. Vi ønsker oss fortsatt et felles storsykehus på Moelv, men nå ligner prosessen mer og mer på et revynummer. Nå det nok, mer enn nok. Alle faglige spørsmål besvart til et detaljnivå som knapt kjenner sin like. Nå må vi få en avklaring. Dette dreier seg om det faktiske helsetilbudet til folk i Innlandet. Takk.